Fint å være her. Fint å være tilbake. Og jeg har gledet meg til å snakke om det temaet som vi skal ta opp i dag. Guds ledelse. Jeg skal snakke om Guds ledelse, særlig sett i forhold til det her med å, ja, det vi ofte snakker om som å høre Guds stemme. Dette er et stort tema, et spennende tema, og kanskje også et lite minefelt. Noen vil i hvert fall tenke sånn. Og jeg tror dette er et område der det trengs bibelsk forankret undervisning, men også at vi deler erfaringer som gir hverandre frimodighet. Og det har jeg lyst å prøve å gjøre i dag. Så vil jeg også underveis prøve å rydde noen miner, der jeg kanskje tror det er nødvendig. Gud vil lede dem som hører han til. Gud er en Gud som vil lede sitt folk på rett vei. Det ligger så å si i hans vesen, hans natur. Helt fra utvelgelsen av Abraham har han åpenbart seg som en slik Gud. Og han gjorde Israel til sitt eiendoms- og demonstrasjonsfolk gjennom å føre dem ut av fangenskapet i Egypt og inn i det lovede landet. Og han ga dem ikke bare bud og forskrifter der på fjellet og sa «følg dem». Han gikk også med folket sitt og sa, følg meg, jeg skal vise vei. Gjennom en skysøyle om dagen og en ildsøyle om natta. Israelsfolket, greit nok. At Gud leder generelt, ok. Men vil Gud virkelig lede meg? I det helt hverdagslige, trivielle livet jeg lever? Oh yes, det vil han. Særlig i Salmenes bok så står det helt tydelig at Gud vil lede den enkelte som setter sin lit til han. Ikke bare Guds folk som helhet, men også den enkelte. Jeg vil gjøre deg vis og lære deg den veien du skal gå. Jeg vil la mitt øye hvile på deg og gi deg råd. Salme 32, 8. Jeg priser Herren som leder meg. Jeg får råd fra mitt indre også om natten, sier David i Salme 16. Alltid har jeg Herren framfor meg. Han er ved min høyre side. Jeg skal aldri vakle. David priser Herren for at han leder gjennom å gi råd til hans indre. Merk oss det. Og i Salme 25 så leser vi, Vær den som frykter Herren, lærer av ham den vei han skal velge. Herren taler fortrolig med dem som frykter han. Han gjør dem kjent med sin pakt. Det er altså et løfte til enhver som lar Gud være Gud og setter sin lit til han, som er Gud fryktig, at Herren vil lede. Det er en del av det nære, fortrolige fellesskapet som han vil ha med oss. Han vil tale til vårt hjerte. Lukke oss inn i sine planer og tanker. Et av privilegiene er å være i paktsfellesskap med han. Han gjør dem kjent med sin pakt. Gud er en hyrde, en gjeter for sitt folk. Bibelen kommer jo stadig tilbake til dette bildet, både i Gamle Testamentet og i Det Nye Testamentet. Og en gjeter er jo en som leder og passer på saueflokken, så han holder seg der det er trygt, og finner beite. Kommer frem der han skal. Der saueflokken skal. Men veldig ofte i særlig det Gamle Testamentet, så dette med Gud som hyrde også koblet til at han er jo den store kongen.
som sitt folks hjelper og forløser. Han som frid leder Israels folk gjennom mørken, han også den konge som forløser dem. Alt står I hans makt. Og også når de ytre omstendighetene synes å tyde på det motsatte, og det gjorde de jo ofte der ute I ørken. Men han viste seg som den store utfrieren. Jeg den gode gjeteren, sier Jesus. Mine sauer hører min stemme. Jeg kjenner dem, og de følger meg. Han sier også motsatt, at sauene kjenner han og stemmen hans, og derfor følger han. Sier begge deler der I Johannes I det 10. kapittel. Jeg kjenner han, han kjenner meg. Nydelig. Så enkelt kan forholdet mellom en sann disippel og Jesus beskrives. Jeg kjenner han kjenner meg, derfor følger jeg. Derfor følger vi. Som hans folk. Og det som følger han vil finne ut at han trofast. Også om den hellige ånd som Jesus sendt når han for opp til faderen. Også om den hellige ånd så står det at ånden en veileder. Han vil lede vei, han vil lede oss til hele sannheten. Og I romerbrevet så bruker Paulus en formulering som jeg veldig glad I og stadig vender tilbake til, om hva ånden gjør. Nettopp at ånden leder. Vær den som drives av Guds ånd Guds barn, sier Paulus I romerne 8. Og dette ordet på gresk som I den norske oversettelsen oversatt med drives av, betyr egentlig også føres av, ledes av. Agå på gresk betyr å føre eller lede. Vær den som drives av Guds barn. Vær den som drives av Guds ånd, Guds barn. Å høre Guds stemme, det et uttrykk som ganske mye brukt I dag. Ganske mye, en hører ganske mye oftere enn kanskje bare for en generasjon siden I kristne sammenheng. Jeg vet ikke hvordan det uttrykket lander I deg å høre Guds stemme. I noen kristne miljøer så bruker en det med det største selvfølgelighet. En lært opp til og veldig opptatt av å lytte til Gud for det ene og det andre. Altså indre, en type indre lytting. I andre sammenhenger så en mer forsiktig, kanskje til og med skeptisk. Hvem du liksom som gir deg ut for å høre fra Gud? Det en måte å si det på som oppleves flere nummer for stort for ganske mange. Kanskje en også redd for at trua skal bygges på subjektive inntrykk og følelser I stedet for på de objektive sannhetene I Guds ord. Når en på en måte litt sånn ambivalent, eller kanskje til og med skeptisk til den måten å formulere seg på. Jeg tror noen ganger at en kan snakke forbi hverandre her, fordi at vi assosierer ulike ting til uttrykket, og kanskje også legger ting I det som ikke nødvendigvis andre legger I det, når de bruker det. Og har en veldig sterk skeptisk mot dette her, så kan det noen ganger også skyldes et slags indre selvforsvar, fordi at en kjenner at den har litt få opplevelser, eller fordi at den også har sett misbrukene og avsporingene. For dem finnes. Det finnes måter å snakke om dette med å høre Guds stemme på, som sporer av, og som ikke bygd på et sant og godt fundament. Men det her et område der jeg vil si at det går an å kaste ut det berømmelige barnet med badevannet. Selv så liker jeg gjerne å bruke litt ulike formuleringer om dette her,
Men I dag så tror jeg vi starter med en litt ja, en formulering som tar altså en måte å beskrive herre på som tar ned ambisjonsnivået litt I forhold til dette med å høre Guds stemme. Kan snakke om den indre veiledningen som ånden vil gi oss som Guds barn. Og som veks ut av at vi lever I et fortrolig fellesskap med Herren. Vi har jo boka. Vi har det skrevne ordet, og det forhold. Det kan høre noen si når dette temaet kommer opp. Og da vil jeg svare. Å kjenne Guds ord, kjenne Bibelen, helt fundamentalt. I det kristne livet generelt, og også I forhold til dette med å ledes av Gud. Dette den grunnleggende veiledningen. Vi lærer hvem Gud og hva hans vilje på et overordnet plan, gjennom å fordype oss I Guds ord I Bibelen. Og det må ligge I bånd. Og det blir vi aldri ferdig med. Å leve ledet av Gud ikke en individualistisk følelse deg fram I ditt indre reise med Gud. De som hele tiden ute etter å høre Guds stemme, uten å ha plantet røttene I skriftens veiledning, bedriver åndelig risikosport, og vil veldig lett gå vill. Så sterkt vil jeg si det. Og det en fare I en del sammenhenger I dag. Men på den andre siden, så ikke det å være kristen, og forholde seg til noen prinsipper I bok som en prøver så godt en kan å virkeliggjøre I egen kraft og makt. Å være kristen å være et Guds barn, drevet av den hellige ånd. Sier jo Paulus. Gud selv bor I oss ved ånden, og han har tatt bolig I oss ved ånden, og han gjør ikke det uten å formidle seg og meddele seg til oss, uten at vi merker det. Også sånn I forhold til dette at han vil lede oss. Ånden drar oss til Guds hjerte, forklarer og utdyper Guds vilje for oss, og gir oss kraft til å leve den ut. Ånden kan dra I oss, skyve oss, inspirere oss, gi oss kraft. Herren taler fortrolig med den som frykter han. Han gjør dem kjent med sin pakt, leste jeg fra Salme 25. Jeg tror jeg kan si det sånn at I Bibelen så blir vi så å si kjent med paktens ytterside. De objektive sannhetene, så å si. Mens gjennom liv I ånden, som også et liv I lys av ordets veiledning, så kommer vi på innsida av pakten. Vi erfarer pakten så å si fra innsida. Livet I det. Fellesskap med Gud og alt det som vokser ut av det. Og I det perspektivet så det faktisk ikke riktig å si at det holder med boka. Hvorfor vil Gud lede oss? Det et spørsmål som vi stiller litt forskjellent, tenker jeg. Og I hvert fall det et perspektiv I Bibelen som veldig lett har det med å forsvinne, eller havne I bakgrunnen, som egentlig helt grunnleggende. Du ledet ditt folk for å skape deg et herlig navn. Står det om Guds ledelse av Israelsfolket gjennom ørken og inn I det lovede land I Jesaja 63. Du leder ditt folk for å skape deg et herlig navn. Han fører meg på rettferdighet stier for sitt navns skyld, heter den kjente salmen, salme 23. For sitt navns skyld. Ikke først din skyld for din skyld, Det kommer faktisk I andre rekke. Han leder også for din skyld, men først og fremst for sitt navns skyld, og det da ting faller på sin rette plass.
Ikke misforstå meg. Å ha Herren som hyrde den tryggeste og mest velsignede posisjonen du kan være I på denne kloden. Men han leder sitt folk både kollektivt og enkeltvis for å herliggjøre sitt navn. For å fremme sin vilje og sitt rike gjennom oss. Og når han blir stor, når hans rike bryter gjennom, da havner vi også på den rette plass, for å si det slik. I dag så det en tendens til at vi løsriver dette med å høre Guds stemme fra den større sammenhengen. Særlig I de sammenhengene der en blir veldig opptatt av åpenbaringene og opplevelsene I forhold til dette med å høre Guds stemme I seg selv. Og det kan være koblet sammen med mentalitet når det gjelder livet med Gud, hvor vi tenker at vi egentlig, I hvert fall sånn dypest sett, at vi sitter egentlig med svaret på hva som best for oss. Og så venter vi at Gud skal stille opp. Bare vi får en ders velsignelse her og en ders guddommelig bekreftelse der, så vi egentlig ganske fornøyd. Man føler oss ganske åndelig. Men Gud har faktisk mye større tanker enn dette her. Guds vilje for oss mye større. Den gode hyrden ber dem å følge han. Han ikke bare viser veien, han veien, sannheten og livet. Og det først når du skjønner det, at han selve livet. At selve livet å følge han, uansett hvor det måtte lede. Og overgir deg til han, det først da at ære med Guds ledelse for alvor kan bli en dyp realitet I livet. Og da handler det ikke først og fremst om deg, men om at han og hans rike kan få bryte gjennom I deg og gjennom deg. Dette med Guds ledelse henger sammen veldig nært med to andre ord som begynner på L. Nemlig lydhørhet og lydighet. Lydhørhet og lydighet. Det Gud dypest sett vil med oss som følger han, det å lede oss og forme oss etter hans sønns bilde. Gjør oss mer like Jesus. Og han former oss ved å lede oss. Å høre Guds stemme ikke en slags eventyrreise I det overnaturlige, slik den av og til kan få inntrykk av. Ikke først og fremst det. En kan oppleve mye som underfullt og overnaturlig. Men det ikke først og fremst en eventyrreise I det overnaturlige. Og fordi Guds primære mål med oss å gjøre oss like Jesus, kan han også komme til å lede oss inn I prøvelser, tillate vanskeligheter, motstand, motgang, kamp. Jeg vet ikke om dere har lagt merke til det, men det står I evangeliene etter at Jesus selv var blitt døpt. Faderen hadde sagt til henne, du min sønn, den elskede. I deg har jeg min glede. Og ånden hadde kommet nedover. Klar til tjeneste. Hva det første ånden gjør? Det første ånden gjør å føre Jesus ut I ørkenen for at han skulle bli prøvd eller fristet av djevelen. Ånden det som står. Ånden førte han ut. Det var det første ånden gjorde. I hans tjeneste. Og den som følger Jesus må være forberedt på å oppleve noe av det samme. Men vit det. Hvis han gjør det, så også det til vårt beste. Jeg har lyst til å si
litt konkret om hvordan ånden kan lede på den måten som av og til da beskrives som å høre Guds stemme. Den hellige ånd kan ta til oss på ulike måter. Men det jeg altså nå først og fremst vil fokusere på, det sånne ting som også kan beskrives som indre fornemmelser, tilskyndelser. I tidligere tider så snakket man gjerne om minnelser. Jeg har lyst til å gå litt inn i det feltet der. Trekke veksler både på min egen erfaring og ting jeg har hørt og lært av andre. Ja, hva dette her for noe? Hva det for noe? Fordi vi opplever det litt forskjellig, så må jeg på en måte komme med litt eksempler. Det kan være en tanke, en innskytelse, et innfall, som kanskje særlig står frem med en særlig klarhet. Det noe som kommer opp inni oss, som blir særlig tydelig, eller noen gang også blir fullt av et spesielt løft. At jeg kjenner at her det et spesielt løft, eller et skiv. Det i hvert fall en måte å beskrive det på. Det kan være knyttet til en spesielt sterk indre overbevisning. En kjenner det inni seg. En får en tilskyndelse, en tanke, et innfall. Og samtidig så kjenner en på en måte at det kommer utenfra eller ovenfra. Det kan også ha noe litt overraskende ved seg. En kjenner det dypt i sin ånd. For noen kan det være koblet ganske sterkt på følelser. Men kjenner samtidig at det ikke helt ens egne. Det noe som blir lagt på en. Andre kan få indre bilder. Noen mer visuell. Selv kan jeg oppleve at dette arter seg litt ulikt i ulike situasjoner jeg står i. Men for meg så handler det faktisk ganske ofte om en dyp intuisjon. Om hva jeg skal gjøre eller si når jeg står oppi noe. Og jeg kjenner altså at dette noe som ikke bare meg. Jeg bare vet hva som rett og hva jeg må gjøre. Og det liksom bare en sånn dyp overbevisning som Gud gir meg. Jeg bare ser det hele, ser det liksom sånn for meg. Ikke sånn veldig sånn tydelig bildelig, men jeg bare skjønner det. En sånn intuitiv forståelse. Det litt vanskelig å forklare, men det ofte så opplever jeg det sånn. Men det her kan være forskjellig altså, fra person til person. Noen får hjertebank sammen med en åndens tilskyndelse, særlig når de skal dele et budskap med andre eller si noe til en ukjent. Samtidig så kjenner de bare må. De får ikke fred for de har gjort det de blir tilskyndet til. Jeg nevner alle disse forskjellige tingene for å sette litt på sporet, kanskje for at det også kan kobles på noen av erfaringene som dere har. Jeg kunne sikkert nevne andre ting også, men det her setter oss på sporet. For noen er dette ganske ukjent og fremmed mark. Og det kan kreve litt erfaring å komme inn i det. Det har gjort i mitt liv. Jeg husker jeg lærte om herre første gang sånn ordentlig. Jeg hadde vært borte i det før, men kanskje særlig da jeg var 19 år og gikk på en bibelskole der jeg lærte om herre her. Og det tok en del år før jeg på en måte
för det blir nog jag verkligen kunde på något sätt leva i. Var mycket förvirring i perioder. Ånden, det grekiska ordet och det hebreiska ordet för ånd är det samma ordet som vind eller pust. Ånden är som vind. Den helige ånds pust och dragningar är ofta ganska var och still. Så att det går an att överhöra dem. I vart fall till att börja med så är det ofta sånt. Det är inte alltid lätt att igenkänna och skälna det heller från mina naturliga tankar och känslor. Det är på något sätt en inre känslomhet som utvecklas i vandringar med Gud. I miljöer där en snackar lite om dessa tingen, där här är på en måte lite sån inte helt på radarn, så tror jag ofta att kristna lever mer i det här än de kanske skönne. Det har jag lust att se. Men har liksom inte haft språk för det eller helt ramverk för att skönna vad som föregår. Den har i vart fall inte haft övningsarena där den har kunnat bli trygg på det den har fått. Att det är något viktigt Gud vill förmedla till och genom en och fått övd sig på att skälla det andliga från det själliga. För att det är, ni märker vad jag sa i sted, att på en måte jag var upptatt av detta, att det är liksom något, det är en skällning, vad är mig, vad är mitt, vad är Guds stämme? Eller vad är en tillskyndelse från Gud, från ånden? Hvis dette snakkes lite om, hvis den har få øvingsarena, så tar den kanskje ikke så frimodig mot det som egentlig er der, som en burde. Men du overhører også en god del på å veksle det med egne tanker og innskyldelser. Det også behov for å si at vi skal ikke gjøre herre til noe veldig spesielt. Det kanskje noen som på en måte tenker, oi, nå er hva er det grøtt å hjelpe meg nå? I prinsippet så er ikke herre noe annet enn den åndens tiltale mange kan oppleve når de leser Guds ord, og det blir særlig levende for en. Ja, det mange som opplever noe av det samme. Ånden kommer og levende gjør at vi forstår på et annet plan. Det blir eksistensielt for oss. Det blir til liv. Eller når den for eksempel blir minnet om noe vi må omvende oss fra. Ting som man har vært opptatt av i tradisjonell bedehuskristendom, for eksempel. For noen tror jeg det kan være hjelp å si en spesiell ting. Ånden opererer ikke minst gjennom det intuitive og det billedlige. Den hellige ånd bruker ikke minst vår innlevelses- og forestillingsevne når han vil formidle noe til oss. Kristne miljøer som legger vekten veldig ensidig på det rasjonelle, tankemessige, kan derfor komme til å avvise ting en ikke bør avvise, og bare kalle det for psykologi, eller svermeri, eller fantasi. Der ånden er det også frihet. Og åndens frie løp i kristne fellesskap kan også hemmes og hindres gjennom sterk kontroll. Hvordan kan jeg være sikker på at jeg får det fra Gud? Ja, det er et helt legitimt spørsmål. Jeg tror så å si alle som lever mye i dette her hadde en litt famlende start. I begynnelsen lurte han gjerne på om det var ens egne tanker og innskyldelser. Men ved å prøve ut og gå i tru, så skjønte han etter hvert hva som var det ene og det andre. Kanskje var det andre som bekreftet det? Andre mennesker? Kanskje ble lydigheten mot åndens tiltale bekreftet av store ting Gud gjorde. Helt sånn, wow,
det Herre jeg gjorde, Herre, i tro, jeg gikk i tro, i lydighet, og så ser jeg, det Herre ble til velsignelse. Her skjedde noe i menneskets liv. Eller dette bar frukt. Det var frukt for Guds rike. Så blir det etterhvert mer og mer lett å gjenkjenne hva som åndens tilskyndelse og hva som ikke det. Det øver seg. Her om dagen så hørte jeg en kristenleder med bakgrunn fra et miljø der det her med å høre Guds stemme nærmest en del av barnelærdommen. Og fordi det er det, så var det spesielt sterkt å høre. Han delte veldig ærlig at han i mange år hadde strevd veldig med dette uttrykket å høre Guds stemme. Han syntes ikke han hørte noe. Og hadde derfor anklaget seg selv mye for det. Dette var et miljø der virkelig skal høre Guds stemme. Altså. Man, i forhold til en misjonsorganisasjon, der er en på en måte også opptatt av det, for en treng Guds ledelse i det konkrete, i det arbeidet en står i. Men han syntes aldri at han hørte noe, men så innså han. At det jo dette begrepet som på en måte hadde sperret for han. Fordi han innså at han egentlig var veldig visuell. Han så veldig mye av Guds verk. Han så veldig mye av det Gud gjorde. Og når han kunne ta imot det, så kom det inn en helt ny frihet. Og han delte i denne videoen at ånden leder oss forskjellig. Det som jeg allerede har vært inn på. Fordi vi er forskjellig skrudd sammen. Og jeg vet også, gjennom samtaler med mennesker, at for noen som ligger dette mer på, heller mer mot det følelsesmessige. Ja, følelser er ikke bare, altså, noen har jo hørt liksom at vi må ikke være følelsesstyrt, og det er ikke sånn at vi skal bygge vår tro på følelser, men at ånden også kan bruke hele vårt indre apparat for å lede oss. Oh yes. For andre så heller det mer mot det rasjonelle. Noen er faktisk også mer rasjonelt skrudd sammen. Og noen kan da også bli sånn liksom veldig høre, se, hva er det? Nei, kan hvile også i det. Det er en del av mangfoldet Gud har skapt oss med. En klok dame som jeg kjenner pleier å si når hun snakker om Guds evne til å komme igjennom til mennesker. Vi har en språkmektig Gud. Vi har en språkmektig Gud, og han kjenner hjertespråket til hver og en av oss. Og det er der han vil gå inn, og særlig når vi snakker om dette med ledelse. Han er en språkmektig Gud, han vet å snakke. Han har ikke problemer med å trenge igjennom. Den største utfordringen er kanskje vår evne til å lytte. Noen ser også mer inn i det åndelige enn andre. Noen er mer sensitive i forhold til det åndelige. Jeg kjenner en i Sverige som faktisk har skrevet en bok om akkurat det. Han snakker om et begrep, han bruker et litt teknisk begrep, da, som heter medialitet. At noen er mer sensitive i forhold til den åndelige virkeligheten enn andre, og jeg tror han har rett. Og ofte er dem som har en større åndelig sensitivitet blant kristne, ofte er det koblet opp også mot en spesiell nådegave, profetisk gave, eller gaven til å skjelne ånder. Og av og til så leder jo også Gud med, gjennom mer kraftfulle åpenbaringer, sånn som visjoner og drømmer og profetiske budskap. Og jeg tror mennesker med slike nådegaver ofte opplever det oftere enn andre.
Det er ofte slike mennesker som opplever dette. For oss. Jeg sier her også fordi at ja, jeg sier det egentlig av flere grunner, men en grunn at det noe med også å anerkjenne de gavene og de menneskene som har den type sensitivitet, at det viktig på en måte å forstå at Gud ønsker å bruke dem, ikke minst i menigheten. Og så kan vi samtidig vi andre slappe litt av. Om vi noen kan kjenne at vi, ja, vi ikke åndelige nok, liksom. Men det tror jeg ikke vi skal tenke. Og her vi også ved et kjempeviktig poeng. Gud gir oss det han ser vi trenger. Gud gir oss det han ser vi trenger. I mitt eget liv så opplever jeg ofte at den mest, altså Gud tar det mest, hvis jeg skal bruke det uttrykket da, at jeg kjenner mest, jeg får mest av sånne tilskyndelser inn mot det som kjernen i min nådegave og tjeneste. Selv om jeg forkynner, veileder. For eksempel så kan jeg oppleve ganske ofte det som det snakkes om i Salme 16. Jeg får råd i mitt indre også om natten. Jeg priser Herren for det. Jeg litt slitsomt noen ganger, for det går litt utover skjønnen. Men det ganske ofte at jeg får ting som jeg for eksempel skal dele i forkynnelse om natta. Og det bare, jeg kjenner bare det lever i meg. Eller i en sjelesorgssamtale. Litt ofte jeg får bilder, men det var en gang jeg fikk et bilde i en sjelesorgssamtale. Jeg bare så for meg vedkommende. Jeg snakket med at hun danset. Så delte jeg med henne. Spurte om det ga mening. Og der og da var vi rett inn i kjernen i noe av hennes livssmerte. Noe som hadde lukket der og verket. Gud hadde sett det. Og bildet ga en nøkkel som åpnet opp til noe som var stengt. Så vi kunne snakke om det og be inn i det. Herren ser. Herren leder. Det her at Gud ser, eller Gud gir oss det vi trenger, det gir egentlig en veldig hvile. Og det også noe av det her som gjør at jeg smertes over noe av det som skjer i en del ungdomsmiljøer særlig. Og det er jo mest i ungdomsmiljøer med karismatisk fortegn. Det er her at en driver en slags sånn, altså at man driver evangelisering basert på kunnskapsord, eller på en måte en forbilde eller innskytelser. Og så skal man liksom vitne til folk, gi dem, den skal man gå bort til. Altså at en får for eksempel en farge på klær, eller altså at Gud skal gi en sånn bilde, så skal han gå og evangelisere, eller velsigne, eller sånn. Hvorfor sliter jeg med det? Ja, det kalles jo skattejakt. Gud driver ikke med åndelige selskapsleker. Faktisk ikke. Og det setter herre tingene i et system som jeg tror heller ikke er rett. Gud gir det vi trenger under vandringen. Derfor så tror jeg det er en mye bedre måte enn å lære opp unge kristne og dette med å høre Guds stemme gjennom den type aktiviteter. At vi skaper arenaer der vi snakker om disse erfaringene. Og at vi får lov til å vokse inn i det gradvis.
Jeg tror mye mer på dette, at man har en mentor, eller altså har noen som har gått litt, har mer erfaring mer på veien, gått litt lenger, gjort erfaring med dette her, og så kan vi snakke om erfaringene, og så kan vi også spørre, hva tror du her er? Altså det her, og så kan vi praktisere dette i den sammenhengen vi lever i. Med den forskjelligheten vi har. Åndens strømlinje former ikke. Han vil bruke oss som den vi er, der vi lever.